President, statsministeren viser kontinuerlig til overlevelsestallet i forhold til hjerteinfarkt, hjerneslag og så videre, men det er jo ingen av disse rapportene som omhandler pasienter med den type akutte lidelser. Det er pasienter som har veldig tydelige symptomer, som i all hovedsak får veldig god behandling i norsk sykehus fordi de raskt kommer videre. Rapportene omhandler de pasientene som har diffuse symptomer, som blir liggende på akuttmottakene i lang tid, fordi de møter først kanskje en sykepleier, så en turnuslege som har gjennomsnittlig 6 måneders erfaring, som igjen innkaller for eksempel en lege i bakvakt, som det tar tid å vente på. Det er denne type pasienter som utsettes for betydelig mer risiko enn det helsetilsynet setter pris på. Så mitt spørsmål til statsministeren, hva har skjedd for å forbedre kvaliteten for den pasientgruppen som faktisk rapportene omhandler, og ikke de pasientene som alle er enige om for et godt tilbud i norske sykehus? Statsminister Stoltenberg. President, vel, det første man møter ofte er jo ambulansen, og der starter gjerne behandlingen, og der starter også vurderingen av hvor skal pasienten. Og 90% av pasientene fraktes ifølge helsedepartementet og helseforetakene til sykehus der det er erfarne leger på plass. Der det ikke er erfarne leger på plass, som er altså et mindre tall av de som mottakene der pasientene kommer, så er det slik at man har en kjede, folk på bakvakt, som mobiliseres og normalt er på plass når pasienten kommer på sykehuset. Og det er altså gjennomført betydelige tiltak, både i 2008 i foretaksmøtene og i oppdragsdokumentene i 2009. Det er blant annet dette med legekompetanse, dette med hastevurdering og dette med trening og kompetanse har vært blant de tingene som er gjennomført og som vi fortsatt styrker og bygger ut. Det er slik at der vi har sammenlignbare tall mellom land, så tyder det på at norsk akuttberedskap er god. Norge er blant de få landene som nå systematisk kartlegger feil og mangler, offentliggjør det. Ikke fordi vi tror norske sykehus er feilfrie, men fordi når vi får feil på bordet, kan vi også gjøre noe med dem.